Takk for det. Kjære landsmøte, det har vært litt av en reise å komme hit. Jeg tror jeg brukte 18 timer fra Hasvik til Haugesund. Det er vel der vi er nå. Jeg vet jo at han Trygve har vært, og faktisk mange av de som har sett på første rad, har vært en tur til Hasvik og sett hvordan vi har det og opplevd kystkultur. De har også hørt om en del av de utfordringene vi har på kysten, og jeg håper jo at det kan resultere i gode vedtak etter hvert. Jeg holder på å studere litt på mine gamle dager. Jeg begynte å studere på universitetet i Tromsø, som er det arktiske universitetet. Der ser jeg litt på råfiskloven og dens betydning av fiskeriene i Hasvik kommune. Det har vært spennende. Totalt så har det aldri vært fisket så mye som det gjøres nå. Det er et vanvittig godt fiske for tiden. Det kommer på land i søkk og kav. Men det har aldri vært så få fiskere som har vært med på dette fisket. I 38 så var det 22.000 fiskere, og i dag så er vi ca. 2.000 igjen. Den fordelen som er med å bo nært noe av det beste vi har av fiskefelt, den er borte. Og mange av de som bor langs kysten mener at det som har skjedd, det har vært et ran. Det handler faktisk om hvordan man skal forholde seg til et norsk lovverk. Deltagerlov, råfisklov, havressurslov, konsesjonsbestemmelser og leveringsplikt, aktivitetsplikt. Og folk langs kysten krever respekt for lov og rett. Vi krever at Næring- og Fiskeridepartementet følger norsk lov. Og jeg har laget en god del forslag som jeg ser ikke er kommet med. Halvt minutt igjen. Men jeg regner med at jeg skal få anledning senere til å snakke litt om det. Jeg skal helst til slutt da si, med lov skal landet vårt bygges, og ikke med ulov øydes. Og så har jeg lyst til å si at jeg savner en kar her, og det er Per Olav Lundteigen. Takk. Ja, da er det nummer 191 Liv Signe Navarsete, deretter nummer 158 Yngve Berntsen.